Vi ruller igjen, vi. Jep! Svette gamere ruller igjen, der sitter en gammel gnom. Ah, det man og drøg. Det man og drøg. Så det var ikke noe Temple Dungeon her, da. Nei. Men det ble vel stjåler her, og sikkert. Og noe fionhatta som kommer bare... Men vi slåss jo mot en boss rett før, da. Så... Ja, det er sant. Groan. Groan, ja. Bestefar, bestefar. Sounds like that you little tyke. Grandpa, can't you see me? Empire's men came and undid the wind seal. A bright flash stunned me, the others there. Fred. Nei. Åh, så blir det sant. No, they must have escaped. I suppose so. Grandpa? Okay. Tyke, we sprites are a part of mana. That beast couldn't have beat us. But humans are breaking seals and releasing monsters. Sorry. Which are consuming our source of life. Mana! I'll put a stop to that immediately. These two can help. Odin bare... Odin bare stiger. Hvordan uttaler man hysj? I'll go with you if I could see better. Pressa ut en ingenting-lyd. At least take Sylphid, the wind elemental, with you. Det, that was a strange sentence. Det finnes jo han der. Sylphilis. Ok, du kan være han da, Odin, siden du ikke har sagt noe igjen. Ta meg og Sylfrid da. You call me, master. These young people are now your master. Is it so? Gain syphilis, bro. Gain syphilis, bla bla bla. Use analyzer to learn what magic works on crystal orbs. Use your magic on the orb in this forest to open the way to Matatakangagodo. Har vi sett den orben her? It's said a white dragon lives in a cave north of Matango. De snakker om en orb i en skog. Nei, vi har ikke sett en orb. Vi har ikke sett en orb i en skog. The dragon can help men you. Men nå kjenner sikkert en orb i en skog. Go now and worry not about me. I'm just gonna lay down here and die peacefully with you out of my sight. Wait, I can't even det see. Det var egentlig ekstremt trist. Grandpa, everyone will be back soon. Me too. Then I will be dead, my young child. I'll come back. Oh, I wish I wasn't blind, so yeah. I could lay my eyes upon you one last time before I die. I can't get this metal song out of my head. I'm just headbanging relentlessly. It goes something like this. Let me fix you up. Shall I save your fix game? Fix you up? Med litt acid. Yes. Save my game. In my old age, I perfected the art of making acid and making it taste like... Goodbye! I shall die. Røykis. Skal vi se om den funker, ikke? Vi må finne en orb og bruke analyzer på om du løs. Yes. Skal han bare være her, eller skal han bare fly rundt omkring randomly? Jeg vil inn i hytta mi! Er du skeptisk nå, du? Jeg vil se om jeg finner noe rundt det. Fordi man vet noe liksom aldri. En blomst. Nei. Som ikke er noe. Fordi hvis vi finner en kiste, og så plutselig er det en orb inn her. Det er sånne ting som ikke er veldig nyttig for... Sjekker vi ut til høyre. Kom til minne Ottos vise ord. Hva da? Fortogger. Åja. Har du sagt det? Nei, altså... Eller var det bare sånn parafrase? Parafrasering, ja. Skjønner. En parafrasyre som vi ofte omtaler det som. Ja, og sitt fast bak i tre. Odin, help. Noobs. Nei, takk. Nei, det er fremdeles støkk. Åja, men jeg er på døde mens du er bakker og fiser. Ja, du er helt på døde fordi at Rasmus sitter fast. Fucker! Fuck you up! Skikke trenger på den som du drar på. Bra, du må åpne opp den kista. Bombe! Oh, I'm gassed out. Nice. Jeg bare ligger her og søve. Nei, nå går det bra. Jeg liker at jeg fikk beskjed om at jeg er unconscious etter jeg våkna. Ja. Sånn, skal vi se om det er noen orbs her.
Sup in the hood. Jeg må kanskje litt gå i det andre treet her. Er det en orb? Ja, faen, det er masse monster her. Oh, har det vært det før? Nei. Det er om den mugelsen da, så vidt jeg vet. Ja. Ikke her, nei. Her er jo snøplassen. Ja, den var her. Den var her først, fordi de ikke kunne være i... Ja, og smeden sto akkurat der jeg stod. Ja. What? Hva var det? Hva var det? Det var bare dem som brukte spørsmål. Hva du vil? Det er bare en fiende. La oss gå bort hisset. Kan vi... Hva er hjelvebredden? Du må gå litt opp. Åh... Kan du ha et opplegg? Ja, det er en vei. Ah. Ja, nå er jeg her. Men... Tja, nei, jeg vet ikke hvor orben opp. Skal være her. Opp. Ah. Kanskje lille lomma eller noe sånt. Breder den opp med det. Nordover. Sånn, ja. Wow. Nei. Nei, ja, det er bare trær. Skal vi bare se hva den analyzer-greia gjør, da? Den analyzer-orbs, og vet... Jo, det er han her. Men det er som... Nei, det er du som er den. Ja. Ok, analyzer en ugla, da. Ja, så bare... Sånn blir det en orb, så du kan... Hva er det han sa på Pokemon Go? Åja. It's a trap. Det stod ikke et trap der da? Oi, ok, ja. Fierce gnome. Åja, der fikk jeg vite at den hadde så mye health, og at den er svak mot gnome magic. Det kan vi gjøre på bossa, så vet jeg hvilken magi jeg skal bruke. Kjekt. Ab, jeg er forvirret. Da må jeg trykke motsatt på kontrolleren min, sånn at jeg går riktig vei. Det var litt rart, men det går nesten bra. Nei, nå er jeg jo... Nå er jeg frisk igjen. Det som er verst er det, du bytter til Confused, og så vet du ikke når du bytter tilbake igjen, så plutselig så bytter vei, og så bare, åja, nå er jeg frisk. Ta nå bare å sjekke guiden på hvordan jeg har orben i igjen, da. Så vi har jo nesten sjekket hele området, eller? Har vi det? Gjør det. Summertime. Skal jeg bare gå bort til kanonen og se hvor han kan skyte oss? Er det bare tilbake, tror du? Jeg bare... Ja. Rasmus er nesten død. Nei, ikke helt. Ok. Head back to the spring area of the forest, just outside of Popoy's village, and go through the southwest exit. This will bring you into an area of forest that appears like the summer area does. Cast your newly acquired analyzer on the crystal. Nei. Hva var det du sa, spring? Ja. Det er den retten jeg har for byen. Neia for byen? Ja, det var vel der vi var i stedet. Og så skulle vi ta Southwest Exit derfra. Nå er vi springtime. Er det ikke det? Kanskje, jo, jeg vil kanskje si det. Der, ja. Orb, analyze. Der, sjekk om du har den magicen da, Peter. Jeg tror ikke du har den, men du har noen slags sånn... Air blast, silence og... Det var du som hadde... Jeg har magiene som de dudesene kan bruke. Mm. Så du må analysere den for meg, Rathos. What's up with this other dude? Så ser vi hva den er svak mot. Trap or... Target. Something. Ja. Sylphid's magic will work. Ok. Will work? Ok. Da er det vel... Bare ta den som koster minst. Ear blast. Hey! Oh my god! Men har ikke jeg gjort det der tidligere? Hva du mener? Bare at jeg hadde bare ett valg. Har ikke jeg skutt en sånn orb før med noe? Vi gjorde bare det i... Bare hadde refreezen min, har ikke jeg gjort det? Ja, i... Gaia's Navel. For ja, å komme ned i jordtempelet. Ja, jeg tror det. Men da var det liksom ikke noe velg mellom ellers, så da bare gjorde jeg det. Så bare, åja, funker. Ellers fikk jo beskjed om at jeg skulle... Ja, jeg tror vi visste at vi skulle gjøre det. Kanskje. Nei, da har vi slet med å finne området. What? Ja, ja. Det er en caterpie. Sikkert svak bare på enkelte plasser. Gotta heal my ass, cause it's been raped. Heal my ass, gotta heal my beautiful sexy ass. Kjekt, ass. What's over here? Går dere forbi, lær i vannet? Grass. Ugh. Naja. There are crabs here. Jeg vil analysere krabs. Got crabs? I got syphilis. Ok. You want crab? Look no further. Dude. Oh shit.
for jeg har ikke penger. De hadde ingen spesielle svakheter. Jeg fikk også se hvor mye gull vi får av den. Jeg fikk også se hvor mye XP vi får av den. Det er kult, ass. Kjekt å vite, Resh. Det er det, ass. Du må ikke undervurdere hvor kjekt det er å vite. Ja, det tok den. A kill a dead by body. Det virker som et godt tegn. Kan du vel gå her? Eller er det Petter som står for langt med? Ja, det er Petter som drev. Nå er den siste fienden da, siden dere har lyst til å drepe dere tullingene dere. Bruker litt lengre tid enn dere, kanskje? Caterpoop. Caterpoop. Let's murder the caterpoop and get out of this forest. Oi. Men ja, han er den her, ser ut som han bare tar skade fra enkelte vinkler. What the shit? Ja. Hva han gjorde der? Nei, gjør jeg sånn med meg. Hva faen? Hvorfor er det så nasty gubb? Fucking hell! For han er en gubb. I'm a whoop yo ass! Altså, dere confuse ailmenten, den confuser virkelig oss. Du blir satt ut når den inntreffer, og du blir satt ut når den går over. Se på han da! Se bare! Fuckern! Nå skal jeg bare charge triple motherfucker. Se da. Yeah. Han her hadde... BANG! Jeg tror i hvert fall jeg traff den. Med mindre jeg bomma. Jeg bomma. Tror han og skaffet var litt stramme. Weep, weep, weep! BOOM! BANG! Every. Ja, men når du ser det, du knerter han, kanskje? Ja. Nesten litt dumt at det koster magic i det hele tatt, det er. Can only hurt him from the butt. Åja! Det var bare noe jeg tullet med, altså. Jeg vet ikke. Nei, jeg får faktisk ikke noe sens ut av hvor du er nødt til å treffe. Der, fuck. Jeg tror det er trynet. Da føler jeg om gangen jeg har truffet den og følt med, så har det stort sett vært i trynet. Der er det. Crab gangbang. Nice. Kill the jays. Steamed crab? Nei, 19 er det det? Åh, shit, det er tok en god idé. Han smashet trynet. Det ser ut som det liksom er noe oppi til høyre da. Det er det. Jeg gjør det, men det var ikke. Det er noe. Hei, kanskje? Nei, vet du. Det er bare for å lukke oss. Det er så gære, nå går vi. Det er den beste secreten i hele spillet opp der. Ja. All the best swords and whips and spears. Whips and quips and schnitzels. Skikkelig god snitzelbu oppi høgget her. Skal vi ta oss en tur nå her? Der, ja. Enter the snitzelbu. Åh! Åh, shit! Partybula! Gjør det vi sånn gjør, da. Wow. Watch out. Jeg føler for å analysere litt, da. Det gjør vel du, ja. Kimono bird. Hadde ikke noe liv. Oh, it was a trap as well. Everyone's a trap. Kom igjen, da. What? Are you so shocked to see me? You are just a little squirrel. Squirrel boy. Mm. Dav! 55. Hva? Jeg synes... Min mange fiender spiller her litt for kranglet til å treffe oss. Noen gang. Ja. Really? Skal jeg kjenne meg for det, da? Tror du kanskje det burde gått an å analysert ting som går an til å ødelegge? Nei, da har du gått an å analysere en gresstust, liksom. Yks. Vi prøv. Ja, det der har vært en ting før, så... Hehehehe! Yes! Har dere sett på magen? Har dere sett på magen? De kan ikke gå lenger opp der, da. Ja, men det... Og her er ikke noe farlig. Får ikke lov til å bruke waffles. Får ikke lov til å bruke waffles. Nei, ikke lov til. Let's go! Her var det skikkelig slow down. Unlike others of our kind, we're peaceful. Ok. De har hjertet på seg. Så de sier at den her er snill. Ja, de sier det, ja. The forest has become a dangerous place. We mushroom people gather here to smoke weed. Jeg vet ikke hvorfor, men akkurat her så passet det litt. I'm sure King Truffle can help you. Ja, faktisk. Det er litt sånn trippy forest, så det går litt regel, liksom. We are the queen to fight monsters.
We say Matagangu. Nei, Matangu. To greet each other. Ok, så der. Sa ikke han gamle som at det her var navnet på plassen da? Jo. Så kanskje han har misforstått dem at de sier Matatango for å hei? Ja, men sånn, hvor han nå? Matango, sier han. Ja. Okay. Oh, ja. This is Fung Castle. Home of King Truffle. King Truffle. Ja. We aren't a good... Okay. Nei, da treffer vi Kong Truffle i neste episode. Ja! Oh my god! Kanskje kommer kongen på Truffle middagen.